Downstairs and here as well. It's here, Paula I the street. Är detta hotellet vårt? Rummet liksom? Tack, det är så kul. Okej, då har man checkat in. Och det är dritkult. Alltså, detta är rummet vårt. Är du förnöjd? Det är väldigt kul, väldigt annorlunda. Ja. Alltså, bara se detaljerna liksom. Och golvet, inte minst. Wow! Det är gud i mallas kvilt. Se doen där! Se här då! Här är det Ace från Ödde. Insane with membrane. Which way to go? Var är det här igen då? Jag tror vi ska ner och gå på där. I'm sick! Nu ska vi ha mat. Kaj och Maria har funnit en pasta sellesmoothie och avokado toast. Jag ska synga hela vägen. La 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 la. Är du lika gira som mig? Vi hade kun avokadotoast, men den var god da. Svarte var noe. Kjempesvarte var den. Ja, nå shopper vi litt. Begge to har funnet seg litt ting. Det var veldig stor. Åh! Herregud, se julebutikken der, folkens! Solbrilleshopping på høyt nivå. Super power! We found love. Hvor er dette pasta akkurat perfekt musikken? Pizza, pizza! Ok, nå er vi faktisk tilbake på hotellet etter kjappe mocktail. Nå skal vi kose oss, redigere litt bilder. Ja, og dette hotellet er bare så kult. De stoler såpass mye på gjestene sine at det er åpenbart, så bare skriver du navnet ditt og romnummeret ditt, så betaler du når det går. Altså, baren heter Honesty Bar. Kult! Så nå skal jeg gi Honesty Baren da. Og da går jeg bare bak baren her. Her kan du jo selvsagt få alkohol. Men her da, så kan jeg få en cola, appelsinjuice for eksempel,
Ja. Og så, etter jeg har tatt det, så går jeg her. Og så skriver jeg navnet mitt og hva rom. Kult. Og her skal vi jobbe nå. Kaja Marie spiser pizza. Se så koselig. Nå tar jeg kveld, for nå skal vi jobbe bitte litt til, som alltid. Så skal vi pusse tenner. Så legg oss og... Hæ? Jeg skal pusse tenner, det er viktig å si det. Jeg skal pusse tennene. Så skal jeg legge meg. Og så snakkes vi i morgen. God natt! God morgen fra Brody House. Nå skal vi spise frokost. Jeg er sykt trøtt i dag, men... Uansett, vi skal spise frokost. Og den er inne her. Og ser sånn ut. Yum, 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 yum. Ganske vindete, mye vind og kaldt, men vi har faktisk, det har gått greit med å overleve. Nå har vi kjøpt oss Red Bull og skal kose oss her. Kaja Marie har funnet sin plass, og jeg skal sitte i sofaen her. Har du lyst til å filme meg og vise deg plassen min? Der har du det fint med sokkene dine. Noe mer på hjertet? Nei, jeg vil bare si at vi snakkes i morgen. God morgen ifra Budapest. Vi har sjekket ut på Brody House og skal nå sjekke inn på Moments, Hotel Moments. Litt annerledes hotell, så det gleder vi oss jo selvsagt til. Nå er vi i taxien på vei til hotellet og har verdens kuleste sang på. Man går gjennom hele året, rett og slett. Ja. Hva får ikke, liksom? Er du klar for å sjekke inn? Nå har vi fått sjekke inn. Vi har ikke fått rommet, så vi har liksom ikke sjekket inn. Men nå skal vi på en kafé som heter Mr. Funk, og der selger de free shakes. Er du gira? Ja! Mm-hmm. Er du sulten, så er det fint med shake. Ja, da er det fint med litt sugar. Nei, stod det. It looks really good. Vi har fått oss free shakes. Med donut. Sånn, vet ikke hva det heter, men regnbuesnopp. Og det flaueste av alt, vi har faktisk gått et lite stykke for å ta bilder ute. Sånn at vi får fine bilder. Men de var fine da. Instagram life. Yes. Veldig fint. Life for Instagrammer. Yes. Nå har vi funnet en av bruene som er her, og det er bare så fint. Se! Wow!
Marte. Det er Anne Marte Vidvei. Så, Kaja, off you go. It is our greatest pleasure to welcome you in our hotel, Hotel Moments by the Best. We wish you a memorable stay with us. Thank you! Nå skal jeg ha massasje. Og en glede, liksom. Hotellet her, Kaja Marie skal ha 10 minutter til meg. Så det blir spennende. En time massasje. Åh, nå holder kameraet veldig leie her. Ja, en time massasje. Den skal nytes. Er du klar for massasje? Ja. Kos deg. Looking good! Dette begynner å bli en sånn rutine. Å ha sånne kule ansiktsmasker i vloggene mine. Det er fordi jeg ser så stilig ut, spesielt med de øyrene her. Neida. Jeg har jo hatt massasje nå. Nå har Kaja Marie massasje. Og ja, i morgen så skal vi i Galleria... Herregud, jeg er dårlig på navn i vloggene mine. Men vi skal på spa. Så det blir veldig kult. Så derfor må vi legge oss nå. Først må vi bare freshe opp litt. Vi snakkes i morgen. God natt. Da-da-da-da-da! God morgen, kan du komme på andre siden sånn at du viser, vet du? God morgen, du viser ikke fra deres. Vi skal på Galerspa, jeg vet ikke hvordan du... Gellert. Gellert-spa. Så det blir veldig moro. Det gleder vi oss til, ikke sant, Kaja? Hæ? Det er godt, det er bare en dag igjen med meg, hæ? Vi har kommet oss til Gellert-spa. Vi er litt usikre på om vi kan filme eller gjøre noe som helst, men vi skal prøve. Outlaws! Ok, jeg har fått rommet mitt. Det er veldig, veldig creepy. Se. Hotellet. Det pøser regn i dag. Så det er ikke så mye annet å gjøre akkurat nå. Det er det helt sikkert, men vi skal slappe litt av. Slappe litt av og nyte hotellivet ditt. Det er jo alltid like kjekt.